Jeg ønsker dere hjertelig velkommen til min podcast, som aller mest omhandler min lidenskap for strikking. Men jeg vil også ta dere med i min fargerike og fine verden på gården vår i Nerklubben, mitt liv med musikk, både på jobb og som hobby, og ikke minst våre turer med seilskuta Lisa, der jeg stadig fotograferer solnedgang, fugler, sjø og himmel. Alt dette er med på å skape mitt liv, min verden her og nå, fylt av både glede og av og til sorger. Strikkinga er uansett med meg, hvor jeg enn drar og uansett hvor jeg har det. Slik er det nok med mange av oss andre også. Jeg er takknemlig for å dele denne hobbyen med dere alle sammen. Og tusen takk for at du stikker innom. Titanic, ja. Hei, og hjertelig velkommen til Brit Strikkenerd sin strikkepodcast. Ja, mitt navn er altså Brit, og som kanskje flere har fått med seg, som har sett før i hvert fall, så bor jeg på en øy i Trøndelag som heter Frøya. Og her holder jeg nå da på med mangt slakt, for så vidt da, men strikking er jo hovedhobbyen min. Så tusen takk til alle dere som har trukket på abonnement-knappen, og tusen takk til alle dere som stikker innom, og velkommen til eventuelt nye som har kommet innom i dag. Jeg har nettopp kommet hjem ifra en fantastisk strikkehelg på Hansgården. Og det var kanskje litt det som jeg vil fortelle om i denne her podcasten. Og vise dere litt grann bilder av det. Og litt grann av strikking som var borte ferdig i, ja, egentlig ikke akkurat løpet av helga, men mens helga blitt og litt etterpå. Jeg kom hjem i går da, så jeg har vært litt roligere i dag. Jeg skal på korøving litt senere, så derfor har jeg litt tid på dagen til å ordne og fikse litt hus og hjem. Og litt strikketid. Og det jeg ble ferdig med, det kan jeg si med en gang, det er denne lua her. For når du er på Averøya og er på besøk der, så er du heldig og kan treffe Arnhild Skartvedt. Hun driver jo å designe masse mønster og har et lite garnutsalg hjemme hos seg selv. Og når vi var på strikkehelg, så har Merete med oss dit for å både handle garn og kjøpe mønster. Og det er jo alltid et like hjertelig møte å få stikke innom Arnhild. Jeg kjøpte meg litt forskjellige typer garn og forskjellige mønster, men jeg kjøpte et sånn rask strekka. Jeg tenkte at det er litt greit å ha, som sagt. Jeg har jo blitt litt sånn de siste luene, bare for å kjenne at ting kan bli ferdig. Så jeg har altså strikket meg Bendik-lue, som er da designet av Arnhild. Og jeg kjøpte også garnet der, da, som er et isagergarn, for det har hun vært forhandler for ganske lenge. Nå er det blitt ganske mange flere som selger isager. Men jeg kjøpte altså isager Merlin, tror jeg det, og silk mohair. Og det blander du ihop da, og så får du litt den her strukturen på denne lua her. Og det her blir jo litt sånn, oi, litt hår overalt. Lett dunhue nesten. Lett som en fjær. Kjempedeilig å ha på seg. Jeg valgte da blått i mohairgarnet og kvitt i det merlingarnet. For jeg ville ha det litt som en sånn frozen lue. Sånn at det sånn i forhold til vinterlue. Nå er det ikke sikkert at det er jeg som skal ha den lua her. Dette tror jeg kan passe til en av noen unge jenter jeg kommer ned. Så jeg tenkte at de skulle kanskje få den til jul. Men imens nå da, så prøvekjører jeg den. Og den er god og varm.
Jeg sitter jo ute. Det er faktisk minus en 5 grader, så jeg skal ikke sitte her så veldig lenge. Men jeg tenkte det var akkurat sånn nok vinterlys til at jeg kan kjøre litt uteepisode. For det er stille, og når det er stille, så må jeg nesten utnytte det til å være ute og ta en podcastepisode. Ja, som sagt, jeg har vært på strikkehelg på Averøya på Hansgården. Og ja, det er fantastisk å få delta i noe sånt. Der kommer vi. Ganske forskjellige damer, forskjellige plasser i landet, og møtes en fredagskveld og skal være i lag helt til søndag. Vi har ingenting annet felles enn strikking. Kanskje vi har noe annet felles, noen av oss da. Men det fellesnormen av våre, i hvert fall, er strikking. Vi er litt i forskjellig alder, sånn ca. fra 40 og sånn rundt 65. Alle har vi strikka i mange år, men på forskjellig vis. Og noen har jo vært mer nerdete som meg. Noen har akkurat kanskje oppdaga den her nerdigheten som kan finnes i strikking. Og noen har vært solide strikkere i mange år. Og det var veldig artig å høre deres begeistring for alt det nye som nå de oppdaga gjennom den helga, da. Det var artig å være med på den reisa, syns jeg, da. Sammen med dem. Det var jo Merete og Janne på Strikk på landet da, som inviterte oss. Og da bor vi på Hansgården. En vanvittig fin plass. Spennende hus med masse stemning i. Så det er godt å være der. Og vi heiv oss nå rundt da i den stua. Og det så jo akkurat ut som heim, bare at det blir åttedobla, nidobla, tidobla med hvor mange vi var da. Og alle har jo mange prosjekter med seg, så strikkeposene flaut rundt omkring. Skikkelig hjemmekoselig. Den stemninga og det som kan skje på ei sånn helg, kanskje fra litt sånn spenning på fredagen, det er masse latter etter hvert, til litt intime betroelser. Altså, det var ei da som nevnte at det her er som å være på en ordentlig god jentehyttetur. Og det føltes det absolutt ut som. Og jeg fikk faktisk strikka ganske mye, for jeg har jo ikke noe ansvar som Janne og Merete. Jeg var gjest. Og det var veldig deilig å være gjest. Og jeg har jo bestemt meg for at jeg skulle strikke masse. Det skulle være virkelig strikketid. Og jeg hadde jo med meg sikkert 12 prosjekt. Jeg tok ikke opp nesten noen av dem. Det jeg la opp til, for jeg fant ut at når jeg skulle til Merete, så måtte jeg strikke sjal. Og så vet jeg jo at dette Steven West-sjalet, som heter Verities Unite-sjalet. Vet ikke hvordan om jeg uttaler det rett. Men det er nå i hvert fall det med alle disse fargesprakende lappene, hvor det er en liten utfordring på nummer tre. Og egentlig ikke utfordring. Det handler altså egentlig om å lese oppskrifta nøye nok. Men jeg tenkte, når jeg er til Merete, som har erfaring med dette sjalet, og har strikka det sjalet, og holder på å strikke det sjalet, så var det nå anledninga til å ta det med. Og her er hvor langt jeg har kommet. Jeg er ferdig med både én og to og tre-delen, og har begynt på den fjerde. Og som dere ser, så blir det i britfarger, i rene regnbuen. Og ja, det er utrolig artig å strikke det her sjalet. Og ja, det er faktisk enkelt. Og ja, det er litt gøy at ting som er enkelt, kan se så avansert ut. Det gir sånne boots til meg, da. Så da kan det se veldig imponerende ut, men det er egentlig ganske enkelt. Det er jo strikke det her lappene, og så strikke inn den neste lappen. Det er jo litt sånn du gjør på dominostrikken, blant annet, da, som egentlig var temaet den helga. Men så er det den treeren, da. Og der gjelder det å lese godt nok oppskrifta. Det var jo greit å skjønne at du skulle starte på hver sin kant her. Men så er det ei maske som du skal først ta av, og så skal du sette den på plass igjen. Og hvis du glemmer det, da, og bare tar den av og begynner å øke med en gang, så mangler du faktisk en maske. Og da kommer du liksom på utur.
Så når det oppdaga det, og Merete liksom satt sakte opp med meg og veileda meg, så var det jo veldig enkelt og greit. Og så er det en del for kort å rade for å få det til. Så nå skal jeg altså ha, ja, snart ferdig med en del fire. Så er det fem og seks. Og så er det I-chord-kanten rundt. Så hvis jeg hadde hatt mer fri framover, men nå har jeg ganske hektisk, så hadde jeg vært ferdig på ett, to, tre. Men det er ikke langt unna. Så hvis du går inn for det, en skikkelig, skikkelig strikkemodushelg, låser deg inn på et rom eller et eller annet, drar på strikkehelg på Hansgården, så har du muligheten til nesten å strikke deg ferdig et Veritas Veritas Unite-sjal. Det er jo litt sånn artig. Veldig glad i det her allerede, ser jeg, i forhold til fargene. Så det var altså hovedprosjektet mitt når jeg var på Hansgården. Så når jeg, før jeg dro til Hansgården, så var jeg jo litt opptatt av å gjøre ferdig alt det oransje garnet som jeg har fått med Merete. Jeg viste jo i sist podkast at jeg har strikka det skymningssjalet og riff, rust og irrlua da, av Erika Aaberg. Og skymningssjalet er jo av Sofia Kammen Born. Det viser jeg òg litt i den oppsummeringa fra strikke på landet, tenkte jeg å si. Etter den strikkehelga så laga jo også Merete en oppsummering av helga. Jeg snakker jo litt om det der òg. Men da visste ikke jeg vottene, for de var ikke helt ferdig blokka. Men her er da gårdsvotten av ullmasker, Anita Helmersen. Den blei kjempesøt. Sjøl om da ikke mønsteret jeg syns var så tydelig når jeg strikka det, så er det jo den herre blomstringa da vi snakker om i ull. Og det som jeg kanskje syns kom dårligst fram, det er den lille dama bakom, da. Men vi ser den bakom så vidt. Så Anita, utrolig fint mønster. Jeg skal legge det inn i Heimstikka sin samstrikk-votte-samstrikk, som går ut nå i november. Så den skal få være med det. Så da ble det nesten brukt opp alt det her oransje garnet. Og det jeg hadde igjen, det ligger da i Veritas Unite-sjalet. Så nå er det snart brukt opp hver smitt og smule av min gave. Og det er sånn artig ting som jeg syns det er. Få bruke opp alt til slutt. Særlig når det har vært en gave, da. Ja, så det var det jeg liksom har blitt ferdig med og gjennom helga, litt før helga og sånn. Når dere ser på hva jeg sitter i, så har jeg matcha meg litt i den blå bendiklua, da. Og jeg har på meg Ingen Dikkedarie av Petite Nitt. Og så har jeg et enkelt skjerf, som er et gratis mønster for øvrig, av Marianne Arnsberg. Det minner meg veldig mye om et sånt Karius Baktus-skjerf, som var veldig moderne å strikke. Så det var sånn internett-gratisoppskrift, det òg. Som jeg strikka masse når jeg starta i sånn rundt 2007-2008. Så det minner meg veldig om det. Og det er jo, men det er raskt å strikke, og sånn som man ikke trenger å tenke på. Bare øke bortover og ja. Greit å ha med seg i veska. Ja, det var det. Temaet var dominostrikk, blant annet, da. Jeg hadde jo holdt på med dominostrikk ganske mye, med i forhold til vennskapsteppet mitt. Så det hadde jeg jo med meg. Der har vi det. Ganske så fargerik begynner det å bli. Det som var fint da, mens jeg satt og strikka litt på det, så fikk jeg da små biter, små garnnøster, med Janne, som holdt på å strikke sokker. Med Synnøve, som var ferdig med Fortuna-sokkene sine. Og så fikk jeg ifra Bente, som hun har faktisk farga det garnet sjøl, som heter Bestemors i bestemors hage. Kjempekoselig å sitte der og få vennegaver mens du satt på den kose-kose-helga. Så nå er det snart kommet rundt. Det er båtturen her, da. Og så er det jo vært strikk på landet. Og så holder jeg på, da, Britt Arnhild, å strikke inn dem jeg fikk med deg i fjor, pluss ko strikker. Og målet mitt er jo da å bli ferdig helt rundt til 1.12. starter. For da skal jeg jo begynne å fylle inn desemberlappene og fra en adventskalender jeg skal lage sjøl. For jeg skal jo da gjøre litt som Kias bod.
ta masse av disse restene, pakke det inn selv, så jeg har en slags restegarnkalender. Og jeg fikk jo en mengde fargeklotter med Toril Langnes, som jeg sånn allerede, hele tiden bukker og nikker og takker. Det var dem jeg skal bruke og pakke inn. For hun ga meg noen litt større nøster da. Og dem skal jeg da lage en genser av. Jeg hadde tenkt å være med på Vanja strikk, og jeg skal melde meg på. Men jeg skal ikke strikke den i desember. Jeg skal strikke den i januar, den kofta. For i desember skal jeg strikke den genseren som jeg skal legge opp til her nå. Som er fra Philip Colonna. Colonna, ja. Ja. Den hun, Kia, anbefalte som en sånn restegenserstrikk. Den skal jeg også strikke. Så nå skal jeg kjøpe svart bunnfarge, og så skal jeg bare la det blomstre og være kreativ med alle restene til deg, Toril, opp gjennom hele den genseren. Så det skal bli strikkeprosjektet mitt i desember. Og så håper jeg at det kommer en sånn kalenderlue. Og nå husker jeg ikke hva du heter, vet du, vennen min. Jeg tror du heter Mona. Det vet jeg. Men hva var nicknavnet ditt? Det er jeg litt usikker. Jeg skriver det her. For hun har i hvert fall hatt 2 år en kalenderlue som det er par omganger hver dag. Og det har liksom for meg vært en veldig grei oppgave da. Men nå skal jeg jo virkelig bli en mange oppgaver, så jeg må nå liksom sette meg ned og ha et par timer hver dag. For alt jeg skal strikke i forhold til kalender, teppe, genser og lue. Og så kan det jo hende at jeg slenger inn en vått eller to også. Men nå er det noe sånn at januar er en kjempefin måned å strikke desemberstrikk på. Det gjorde jeg i fjor, det blir det sikkert i år også. Og det er jo også en fin måned å gjøre ferdig alle UFO-en som ligger, og det regner jeg med jeg kommer til å kjøre som samstrikk i 2020 når vi starter. Som jeg gjorde i fjor. Så da kan jo i hvert fall ikke stress med dere UFO-en deres. De kan dere spare og få premia for i 2020. Ja. Jeg hadde jo et litt større dominoteppe som jeg bruker da i der hubrogarnet mitt. Og der var vitsen for meg da med den dominoopplæringen, det var å lære meg å strikke hjerte. Så det har jeg nå da lært meg. Og det var jo ikke så vanskelig, for det var jo at du strikket først med den ene fargen så og så mange riller, så strikker du hjerte så og så mange riller du vil ha, og så avslutter du igjen med bunnfargen. Piece of cake. Men det blir litt koselig da, for jeg har ikke nok oransje, men jeg hadde en del rødt. Og dem skal da gå rundt her og bli hjerte rundt hele teppet. Og så skal jeg fortsette med lilla. Så det her blir et ordentlig, varmt, stort, godt kosefangteppe. Når jeg kommer så langt og blir ferdig. Og jeg håper egentlig å bli ferdig i november med det her da. For da kan jeg sitte i desember og strikke alle julestrikken min. Og ha det godt og varmt. Og det i hender og på fanget. Så det var selve prosjektene og fra strikk på landet helga, både litt før og som sagt, litt mens jeg var der og litt etterpå. Og nå skal dere få være med på min reise på strikk på landet og på Averøya. Jeg var så heldig at jeg fikk være der en dag før og en dag etter også. For bestevenninna mi, Rigmor, bor på Averøya, og da fikk jeg noen gode dager sammen med henne attåt. Og det er også veldig gode, gyllene, varme minutt og timer å få lov til å være med Rigmor. Så hei Rigmor, jeg tror du har begynt å sette litt på. Veldig glad i deg! Men dere skal som sagt få være med litt på den reisa. Når den reisa er ferdig, så kommer jeg plutselig inn igjen. For da har jeg jo foretatt den store trekningen i dag av hvem som har vunnet julekalendera, både den jeg skal lage og den som er fra Nordic Stitches. Så først helga på Averøya, strikk på landet. Thank you.
Jeg har egentlig hatt lokaler i dette huset her i fire forskjellige steder, så jeg begynte å finne på en liten kopp, faktisk. En sånn bitte kopp. Og så har jeg liksom økt utover i volum, ettersom barna mine har, eller barna våre har flyttet seg ut av huset her. Så nå har jeg dette lokalet her, og så har jeg, kan bare si litt om de garnkvalitetene jeg har. Det jeg har aller mest garn av, det er Isager-garn, som er en dansk leverandør. Jeg har vært forhandler for dem i 5 år nå. Da jeg startet opp, så var vi kun 4 forhandlere i Norge. Og nå har vi blitt kanskje nærmest opp mot 20 stykker. Så nå er liksom Isager-garn for meg ikke like... Altså for meg når jeg strikker med dette, like eksklusivt, men det er enklere for strikkerne å kunne få tak i det. Så hele den hylla her, er Isager-garn. Summer days have come around, winter land. Without a sound, oh, all the snow is gone, and I think to myself, here comes the sun. Da skal vi altså på matkroken på garn. Salg. Ja, da er det bare Britt sitt igjen da. Her vet du. Ja, og 10 kroner. Nei, det, jeg må sikkert få meg en bag nå med Rigmor nå. Vi er sånn 8-tal. Ja. Yeah.
men de bruker sånn. Ja, ja, ikke sant? Ja. Dette mini. Ja, dette gir noe til. Dette jammes mini. Den har blitt møkk. Ja, den blir bra. Ja. Skal bare ha den en løs da, og feller to, og drar den løs opp. Så jeg skal se 28, man skal på sammen nå, med den første til hoksen. Ja. Ja, med den, ja. Ja. Da er det 28, og så tar du av. Og feller en maske. Vi velger nå å dra det den veien, og da skal vi legge opp her. Hvis vi skal legge opp der, så må vi legge opp maskene først. Nå legger jeg ikke opp alle, jeg legger bare opp noen for å vise. Da legger jeg opp noen masker først, og så har vi nå strikket en kant, en sidemaske, og det betyr at det er mye enklere å plukke opp, for da plukker vi opp trådene mellom de trådene der, de plukker vi opp. Hva slags første maske har du opp til å strikke av? Sidemaske. Og hvordan er den? Da strikker du ikke siste maske på pinnen, men du strikker første maske på pinnen inn fra deg. Nei. Og så for å få det til å vare litt lenger, så hadde jeg en annen hver stripe med veldig sånn lik farge. Så da får du litt sånn der dratt ut. Det synes jeg bare fint. Jeg har ikke brukt det så mye. Fordi at det er litt sånn vårlig sommerlig, og så er det regn. Så liksom, det er fint da. Det synes jeg var... Her er et av de fineste jeg har strikket. Som er... Men det har jeg heller ikke fått brukt så mye. Litt rare farger. Nei. Hansel Hap. Jeg gikk inn for å sette sammen farger som ikke er så vanlige. Det er en feil som jeg ikke skal si. Den kommer sikkert til Janne. Hvis jeg sier til Janne, se en feil, så finner hun en annen feil enn Janne. Ja, ja. Da sier vi sånn. Jeg har litt forskjellige garn av det her over en tur. Bare... Jeg gikk inn for å få sånne litt sånn styggfine kombinasjoner. Jeg har blitt en notatbok, og så skriver opp hver omgang som er strekket, ikke sant? Ja, jeg skjønner. At jeg har gjort det rett. Skriv på det. Hvilket år kom filmen Flåklippa? De hadde rastet på veikanten om dagene, når det var vakkert vær. Arne hadde plukket nøtter til henne, og hun hadde fått sove etter måltidene opp av skinnsekkene med deres klær i. På en gård hadde de fått silketrukne puter i sengen, men en natt hadde de ligget på et herbergshus, og der var det i en av de andre sengene en kvinne som lå og gråt, sakte og jammerfullt hver gang Kristin var våken. Men hver natt hadde hun sovet trygt bakom sin fars brede, varme rygg. Kristin våknet med et sett. Hun visste ikke hvor hun var, men den underlige klingende og drømmende lyd hun hadde hørt i drømmen ble det. Hun lå alene i sengen, og i rommet hvor den sto, brente det på åren. Sånn symbolsk sett, en forlengelse av handa. Hvis du forstår, handa er jo veldig viktig. Altså, vi gjør jo alt med hendene. Men at det der med votten, hvordan det så ut, om den var praktisk eller ikke, om den var pyntet eller ikke, hva slags materiale var laget av. Alle mulige sånne tekniske og praktiske og symboliske ting har jo veldig mye å si med tida de er laget i. Så jeg ble så fascinert. Fordi at egentlig så er jo vått noe som skal verne mot kulde. Eller kanskje mot, hvis du skal jobbe så må du ha handsker, for her blir det på en måte både vått og handske. Så det må jo også verne mot skader. Og i tillegg så er det et kommunikasjonsverktøy. Som man i Latvia for eksempel, når man skulle gifte seg i Latvia, så måtte brudene strikke votter til alle gjestene som de fikk. Og da var det ikke tilfellig, det er strenge regler da. Sånn at votten har både utforming og pynt og alt det praktiske, alt det har hatt noe mer betydning enn sånn som vi sitter og koser oss med morsomme vottemønster, hvis dere skjønner. Og
Det var politisk også, det var knyttet til kirke også faktisk, det noe som heter bispevotter. Og da ble det også brukt i rituelle sammenheng. Vet ikke om dere følte med på den jule-adventserien med den der handsken, vet du? Som, den er det siste nå som var jule... Altså, han måtte handsken for å få snø. Var ikke det? Julekongen? Ja, ikke det. Nei, vi spør barn og barnbarn. Det her blir skikkelig fint. Sånn. To forskjellige. Med stripestriper, og med... Ja, for du har stripestriper. Og så kan vi da dandere et post. Sånn gjør du! Sånn gjør jeg. Ja. Oi, vent en liten tribe. Ja. Sånn. Vent litt. Har du så mye hår? Ja, det er sant. Ja! Sånn gjør jeg. Ja, da har vi det. Der er jeg tilbake igjen, og da skal jeg da fortelle om den store, store vinneren. Da må jeg ha boka mi, så at jeg husker på at jeg sier hvem det er og rett navn og alt det her. For da har jeg jo som takt foretatt den trekningen i dag. Ups. Og ja, det var litt artig hvem som vant julekalenderen. Jeg må bare si det da. For det var deg, Britt Arnhild. Kjære deg, Britt Arnhild. Du vant faktisk en julekalender fra meg. Så jeg håper at jeg kommer en tur til Trondheim, så at jeg får gi den til deg før 1. desember. Så, sånn sett så passet det greit da, at du ikke var så langt unna. Og nå skal jeg prøve å ordne i beste gledesånd til deg, noe som jeg håper du kan bli glad for. Ellers så var det jo så utrolig mange som ønsket seg julekalender, og jeg ser jo det mange som virkelig skulle ha fått seg det. Derfor trekte jeg faktisk en trøstegevinst, og det er å være med på julesokkene til Nordic Stitches. Så Nimsrud, du skal få der Christmas-sokk-mønstrene til Nordic Stitches som trøstepremie. Og dem sender jeg da mønstret til deg, og da vil du få, tror jeg, 4 oppskrifter på sokka etterhvert, som du kan strikke ifra, jeg tror det er 29. november og utover. Så en liten trøstegevinst til deg. Så det hadde vi jo da Nordic Stitches. Jeg har jo da kjøpt en kalender, fordi at jeg hadde en del av mønstrene selv, og så har jeg litt lyst til å støtte Lili. Og den som vant kalenderen, det var, nå må jeg altså se, det var Sihette. Du vant hele kalenderen. Du får 24 mønster ifra Nordic Stitches. Det må du bare kose deg med. Da kan du jo tenke at du kan bruke 2 hver måned, eller at du skal ha det over 2 år, og at du kan strikke Nordic Stitches så mye og så masse du bare vil. Det er kanskje litt drøyt å tro at du kan strikke 24 på en måned da. Men at du begynner på nå i desember, det håper jeg. Der og følte jeg for å gi en trøstepremie. Og det er da til Camilla. Du har fått en likedan som Nimsrud, en sånn Christmas sokkeklubb gave som jeg skal sende dere ganske så snart. Så det var premien, og så har vi jo vært en gjeng som skal bytte adventskalenderer, og vi blir, tror jeg, 8 par, og dem skal jeg skrive til,
Så vi skal kose oss med en gave hver søndag, pluss en julegave. Og det var også artig at vi ble en gjeng som skal være med det. Og vi kan jo kose oss litt på Reverie med å vise hverandre hva vi har fått og sånn etter hvert. Og skape litt ekstra julestemning med det. Ja, da kan vi kanskje begynne å avslutte denne episoden her. Da er det jo sånn at hvis du trykker tommel opp, så har jeg som sagt skjønt at det sprer seg om med denne her podcasten i den store verden. Hvis du trykker på abonnement, så er jo det veldig artig. Og så ønsker jeg jo at alle sammen skal ha gode dager nå i november. Og jeg er jo enig, jeg begynner jo å ta november tilbake. November er slettes ikke så verst. November kan man lage til gode, store gledestunder med å komme seg litt ut, når det kanskje ikke regner aller mye da, veldig, veldig mye. Eller gjør som du da, ta deg en helgebesøk til noen gode venner, sånn som jeg fikk gjøre i helga. Det er jo, som Anna sa, det er liksom november, så kan en gå og glede seg enda mer til jul. Fordi at da har en ro og fred og glede å ønske seg i forhold til kanskje desember, når det er masse som skjer, og man ikke har den roa. Da er det kanskje viktig å planlegge nå, så man kan skape den roa i desember, som man gjerne ønsker seg. Og jeg har en plan om å lage vlogmas. En liten plan. Litt sånn hvordan og hvordan jeg skal gjøre det, det er jeg litt usikker på enda. Og kanskje rekke en podcast-episode rett før desember også. Da vil jeg bare si, ha det bra! Vi strikkes og vi snakkes, og ta godt vare på hverandre og gi hverandre en god klem. Summertime, the sun would shine. We'd lay out in the field, sheltered in the shadow of a tree. We'd write our songs to take along and sing out on the road, and you would always sing this song. May the road rise to meet you. May the wind be at your back. May the sun shine down warm upon your land. May the rain fall soft upon your face until we meet again. May God hold you.